What up, guys? It's my Diesel Booster here, and today... Nei, faen! Vi skal ta norsk i dag, ja. Ja, nei. Så i dag så skal vi på Våler. Skal vi kjøre litt 940. Og så skal jeg prøve å få noen kule vinkler og litt sånn. Så klart er det jo drifting som gjelder. For det... Har du sett bilen min? Diger svensk slegge. Du kjører ikke fort rundt i bane med svensk slegge, vet du. Den går side lengst, den. Så i dag skal vi prøve det da. Så ble det jævlig mørkt her. Men i hvert fall skal vi prøve det i dag i finværet. Det er jo sol for alle penger. Så heng med, så ser vi hvordan det går. Kjedelig å ligge bak en gammel gubbe, da. Nå kjører ikke så mye fort av Sandra, da. Hahaha.
timer da, altså. Ja, da får du løpe meg. Hvor faen noe stramme av selene mine. Nå må du bremse deg mye mer. Ja. Kan folk til bilen bak der. Borte var dum. Hva faen, nå begynner bremsen å bli varme. Fem minutter på Arlebanen, altså. Røk jeg med radiatoren min, gett.
Så da sitter vi her da og venter på ny radiator. Dekka I bilen og jeg har kjørt 3-4 runder på Valerbanen, tror jeg. Før radiatoren gikk til helvete. Så får vi prøve å bytte radiator og komme hjem da, så kommer vi på arbeid morgen. Men ellers var det artig da. Jeg har kjørt noe go-kart og ratt noe bil og sladd litt. Og det var ikke riktig så mye kjøring som jeg hadde håpet, men shit jo, sånn går det som etter. Så får vel dokumentere litt når den bytter radiator, men utenom det så jeg vel lett I slutten på det interessante, tror jeg. Så ja, da står vi her da. Radiatoren ute. Bytta dekk på bilen. Og venter på ny radiator. Her jo da tomt nede her. Og da den I jævelen her da, som synderen. Den skal være sånn. Men nå den sånn. Så håper den kommer snart den med radiatoren. Feite sånn helsik har vært nede på her. Så kommer den snart. Ja, da vi endelig hjemme åt. Saket var en stig, så fikk vi ny radiator, så vi kommer og kommer hjemme åt. Så nå vel forhåpentligvis bilen good for en stund. Men vi får se. Vi får se om det fremtiden, om det kommer en ny oppdatering. Men like, kommenter, subscribe, hvis du vil se mer av det tullete drite jeg driver med. Så ses neste gang.